Stavanger, the most beautiful city in the Ja, riktig god tirsdag og velkommen til en rykende ferske værrapport fra Stavanger. Vi starter i Østre bydel med utsikt mot Ryfylke. Det er grått mot Ryfylke og det er vått på asfalten. Temperaturen ut med Vardenes kjerke er jo ikke akkurat sommerlig da. Men det er jo ikke sommer heller da. Det ser litt grått og trist ut det hele. Men det er jo meldt regn i dag i Stavanger. Og ikke bare i dag, men det er meldt regn mange dager fremover. Men om noen dager så kan det gjerne bli litt sol og litt oppholdsvær. La meg håpe på det da. Kaldt er det i alle fall, men ikke iskaldt. Dette var temperaturen i morges i Stavanger. Ja, dere får ha en riktig, riktig god dag. Og fortsett å se på denne kanalen på Vestkysten Lokal-TV på YouTube. Nå kommer dagens kaffeblogg her på denne kanalen. Du ser en sensurert versjon av kaffebloggen beregnet for mobile enheter. Ser du den på en PC eller iMac, skift heller til den usensurerte versjonen. Den er mye bedre. En riktig god tirsdag. Er vel noen der i dag også? Ser på visningsstatistikken på kaffebloggen fra i går. Den som heter «Hva er vitsen?» Og du kan jo riktig lure på hva som er vitsen. Ja, som dere ser så holder solen på å stå opp her. Det er i hvert fall noe som kommer til å skje hver dag, selv om jeg slutter med kaffeblogger, men med det seertallet som var i går, altså, så jeg vet ikke om jeg skjønner vitsen. Kjekt å lage det er det, men det hadde jo vært kjekt hvis noen så på, og det er ikke dette, nå klager jeg ikke på dere som gjør det, altså. Dere er noen kjekke og greie, men, Jeg får ikke engang høre NRK-trollet, hørte dere at NRK-trollet står ikke på? Se her, jeg får ikke lov å se NRK-trollet nå av NRK-trollet. De har et eller annet teknisk problem som har vært nå i hvert fall i en time. Jeg har prøvd i en time å få i gang NRK-trollet. Så jeg må tilstå at dette er ikke min første kaffe. For jeg hadde lyst til å ha litt NRK-trollet i bakgrunnen. Men ja, det har jeg gitt opp. Restarter til å maile PC-en. Vi ser om det kunne ha noe å si. Men dere ser jo på feilmeldingen der. Det er jo NRK som har et problem. Feilmeldinger. Feilmelding fikk jeg på blodtryksmålingen også, så jeg får vel ta pillen min. Ikke så mye annet å gjøre her i verden. Jeg skjønner ikke det. Av og til er blodtrykket perfekt, og av og til er det kanskje veldig lågt. Og så av og til er det alt for høyt. Men nå skal vi ikke snakke så mye om helse og det er jo sånn som jeg lærte på SDI, at du skal ikke snakke om helsen din, med mindre du snakker til legen. Det har jeg nå sagt at jeg ikke er nødvendigvis helt enig i det, men sånn er det. Ja, jeg fikk tilsendt en veldig bra reportasje i går. Så må jeg prøve å opplaste til den kontoen som er sånn halvt hemmelig. Den setter deleted scenes, vet dere. Der jeg tester forskjellige prosjekter og laster opp ting der aldri ble noe ut av og den slags. Derfor han heter Deleted Scenes. Og så, når Ole skulle se det, så kunne han ikke det. Prøv å forstå det der, den som kan, altså. Det er Stavanger-ensemble som ligger på lydsporet. Er veldig en grunn forsterkt for tyskerne, sånn at det blir forbudt i Tyskland.
Og så er det sånn at når musikk blir forbudt i Tyskland, så blir den videoen som inneholder den musikken forbudt på telefoner og lesebrett. Det som var litt løgge i går, at jeg kunne faktisk se den både på iPhone-en min og iPad-en min. Men ikke Ole. Han kunne ikke se den. I Norge. Kanskje han hadde klart det med spansk IP, men fant vel aldri egentlig ut av det. Det er litt uforståelig det hele. Så nå kommer denne kaffebloggen i to versjoner. Den første versjonen, jeg laster opp en versjon uten Stavanger-ensemble. Den kan spilles over hele verden. Jeg sa jo i innledningen i introen om du hørte en eller så på en sensurerte versjon eller ei. Så hvis du nå ser den sensurerte versjonen på en PC, så ikke gjør det. Stopp nå, og så se den usensurerte versjonen, for den er så utrolig mye bedre. Men ellers var det en bra reportasje det Ole lagde til. Så her kommer han på PC med Stavanger-ensemble, og på mobiltelefoner er han så mye dårligere uten den musikken, altså, at det er helt tragisk. Men her er altså reporter Oles reportasje fra i går. Ja, da er vi på vei til vinterdriftskurs, som omfatter salting, strøing av sand og bryting i kalde Norge. Jeg glemte å nevne en ting, og det var at den nye kameravinkelen til værbloggen til Harald fra Verdenes kirke, som vekker meg hver søndag, og jeg blir gal. Det er hedenskap. Her har Ole tatt seg en tur på misjonsmarken. De blokkene begynner jo å bli ganske gamle og sledne etter hvert. Og her ser vi da hovedkvarteret til hele fandenskapet, det norske misjonsselskapet. Kan dere forstå at noen har gjort noe så ondskapsfullt som å reise ut og misjonere? Altså, det er jo hedenskapfullt ut og verre, altså. Jeg finner ikke ord for det. Dette her er gamle Stavanger sykehus. Det er et fint bygg. Det er egentlig helt utrolig så mange stygge bygninger de har klart å sette opp i Stavanger den senere tiden. Dette her er jo bare helt grusomt. Og så er det jo ikke noe særlig gammelt, men det begynner jo allerede å se slevent og stygt ut. Så, uff, disse politikerne. Oi, oi, oi. Og så er det der med misjonsvirksomheten i Stavanger da, altså her er vi tilbake igjen til hovedkvarteret for hele hedenskapen. Altså kan dere tenke dere det, å dra ut og prøve å omdanne skikkelige naturmennesker til denne her overtroen, troen på denne guden. Ærlig talt altså, Stavanger har verket. Virkelig noe å være flau over her, altså. Stavanger misjonsselskap, det er en skamplett i Stavangers historie. Virkelig en skamplett. Og disse misjonærene er jo også kjent for å drive skikkelig
skikkelig med barnemishandling. Altså, ungene til misjonærene er vel de som har mest sager mot staten for dårlig barndom. Kristendom er hedenskap fullt ut, er det ikke vel, Gustav? Det er hedenskap. Hedenskap fullt ut. Hva tyskerne har imot Stavanger-ensemble skal være i likt og visst. Torkel Vig også hater de. Mens Stavanger-kammeratene, de aksepteres. Merkelige greier, det der. Jeg skrev ned noe fra nyhetene mens de verkte. Altså, hva er det som gjør at foreldre vil finne barnebøker på nynorsk til ungene? Hvorfor skal de plage dem med barnebøker på nynorsk? Da har vi nok av barnebøker på bokmål. Vi trenger vel alldeles ikke barnebøker på nynorsk. Det var jeg som klagte her på nyheten at hun hadde problemer med å finne barnebøker på nynorsk. Nei, ikke plage ungene dine. La dem få lese bokmål og bli gode mennesker. En annen ting, det som også hørte på NRK-trollet før de nektes adgang, for vi får jo ikke adgang nå. De lar jo Hareide få lov å sitte der og messe ut faenskapen sin, sensurpolitikken sin, altså. Altså, de der man er oktoberbarnene de kalles. Samme hva de kalles, de er ikke barn. Altså, det er terrorister som løker på alderen. Bare se hva som har skjedd i andre land. Altså, såkalte barn er jo de som har stått bak terroraksjonene de siste gangene. Så deg da, få de vekk, altså. Det er terrorister som har lurt seg inn i landet. Hareide får sitte og mesje helt uten å bli motsatt. Motsagt. Det er vel den eneste som har sagt noe mot han. Skal vi se. Ja, det er jo ganske løye. Ja. Det er den Selbekk. Jeg vet ikke hva Selbekk hadde syntes om meg. Ja, jeg tror han hadde likt meg, for jeg liker jo han. Vi trenger jo ikke være enige for å like hverandre. Ja, Selbekk, jeg må jo si litt mer hvem han er. Han er redaktør av den skikkelig reaksjonære, konservative, kristne avisen Dagen. Så jeg hadde vel aldri trodd at i mitt liv at det skulle være noen ting jeg var enig med han i. Men når han snakker om å blande Koranens lære inn i julefeiringen og framføre verser av Koranen i norske kjerker og på norske skoler og synge koranske tekster og sånt, altså, så er jeg bare helt enig med Selbekk at det vil vi ikke ha. Og ellers er Selbekk også voldsomt motstander av det der med Sylvi Listhaug holder på med, det der med støtten til de denne hedningen av de, hva det heter, Visjon Norge. Det er også Selbekkene så totalt motstander av det. Hvis du hører han i tredje delen av det programmet som jeg har lagt ut på her på YouTube om kristenfundamentalismen, så hører du også Selbekk. Jeg trodde han var vel en av de mest fundamentalistiske, men nei da, det er han som modererer. Selbekk går ut og modererer. Så Selbekk, jeg liker deg selv om jeg er veldig, veldig uenig i det du tror på. Jeg trodde aldri at jeg skulle sagt noe positivt om Selbekk, men det har blitt så mange ganger han har sagt så mange positive ting, og det siste han sa nå om julefeiringen og at Koranen må holdes langt vekk ifra den, det er bare så sant. Men jeg synes ikke at vi kan kutte julefeiringen også, altså. Det er jo en slags hedensk sånn lysrituale, eller mangel på lysrituale. Et hedensk ritual som ikke har noe særlig verdi, da har du det. Den amerikanske julen som vi feirer her i landet, den er i hvert fall ikke noe verdi, det er jo bare ut å handle det.
Vet du, var på Carrefour her, ja, det var vel i, var ikke på lørdag, og de hadde begynt å henge opp julepynt. De hadde ikke tent den enda da, men altså midt i november hadde de begynt å henge opp julepynten. Det synes jeg helt sinnssykt tidligt. Og i hvert fall ventet til 1. november, eller i det minste, ikke tidligere enn det de kaller for første søndag i advent, som av og til kommer i november. Men i hvert fall ikke før det. Altså, jeg synes det galskap å begynne å henge opp julepynt midt i november. Hadde man skrevet ned noe her, da? Nei. Dårlig med det, du vet, når du ikke har lyd på NRK-trollet. Er det noe jeg klarer å tenke ut selv, da? Nei, vanligvis ikke. Jeg klarte jo for å i gang LTV, for så vidt det, altså. Men jeg klarte jo aldri å tenke ut hvor utspekulerte politikerne var etterpå. Så når det gjelder det, dere må ha troen på seg selv, så må jeg si at det har jeg i hvert fall ikke. Eller jeg har vel egentlig troen på meg selv, men jeg har ikke troen på at jeg har noe hensikt. For dette, hvis jeg starter noen ting, så kommer det å bli forbudt. Hvis jeg starter et eller annet, så kommer det å bli forbudt. Altså hvis jeg starter, uansett hva jeg starter, så kommer det å bli forbudt. Det det som skjer med politikeren i Norge. Altså piratradioen vår ble forbudt. RFM, den ble vel ikke akkurat forbudt, men den ble kuppet med statens velsignelse. Altså ikke si Løvdal at ikke du ga statens velsignelse på det kuppet mot RFM. Og så LTV. Da kommer jo kulturjævla departementet og forbyr oss. Men så var så kulturelle. Skal man se litt kultur? Hå gamle prestegård. Dette ble aldri sendt på TV. Nå må vi ta turen til Hå gamle prestegård. Her har vi vært mange gang før, når vi drev lokal-TV i Stavanger. Svært mange av disse programmene ligger nå på YouTube. Bare søk etter Hå gamle prestegård, så finner dere massevis.
på det som du har tänkt. Dette er kunstbutikken på H. Gamle Prestegård. Like ved H. Gamle Prestegård ligger Opprestad fyr og fyrmuseum. Og det har vi også en god TV-video av. Bare søk etter den. Det er Alf Nestdal som var ute og filmet her. Veldig bra. Jeg beklager at jeg sitter og hyler og skriker til dere, men det er ikke meningen, de blir bare, Kan du forstå hvor forbannet det går an å bli, altså, på den der, jeg skal ikke nevne navnet hennes en gang, hun er bare så helt for jæklig. Jeg skal ikke si det, jeg skal klare å holde meg. Ja, nå så jeg ved i Stavanger kom. Skal vi se det med en gang? Og vi lager en vedblokk hvor du kommer med. Men jeg kan jo se med en gang hvordan det ser ut. Jeg har ikke sett det enda. Det er dere som ser det, ikke jeg. Det kommer akkurat nå. Jeg tenkte også å slutte med et innslag ifra et sirkus som var her nede på festplassen for 9 år siden. Det dere får se der er riktig tragisk. Og heldigvis er det også forbudt. Så det er ikke noe som skjer igjen, holdt jeg på å si. Ikke i Spania. Her i Merida har de til og med forbudt disse herne ponykarusellene. Det synes jeg også var skikkelig dyremishandling. Nei, nå skal jeg se et tragisk klipp nå. Stakkars tiger.
Ja, da var det vel ikke så mye mer å si enn at heldigvis så har den slags dyremishandling blitt forbudt i Spania. Jeg lurer på, sånn som elefanter, det er lov i Norge fremdeles. Jeg husker jo at da lagde en reportasje om elefantene i Sandvedparken. Nei, det var ikke Sandvedparken, Giskeparken i Sandnes for, ja, mye kan det være, 17 år siden? Nei, det er mer 18, 19, 20 år siden kanskje. Da var det jo lov, men da var det jo en veldig diskusjon om det skulle bli forbudt eller ei. Og jeg synes ikke akkurat det var så voldsomt fint å se på da. Skal vi se på noe før vi tar været? Jeg viste jo nettopp de derne to innslagene fra Stavanger Spekulum. De viste jeg i Veitskrin med en feltagelse, men det var kanskje ikke så greit. For du vet, originalen er jo, og står Spekulum 1992 oppe i hjørnet. Eller oppe i hjørnet. Vidar, hva hjørnet det står i? Nei, nei, Spekulum 92 står vel der, for LTV-logoen står der. Jo, det er det rett første gangen. Men det er jo altså fra Spekulum 91. Det har seg sånn at de to installasjonene de ble vist på Spekulum i 91. Og så ble de sendt i forbindelse med Spekulum-sendingen i 92. Derfor så står der 92, selv om opptagene er gjort i 91. Etter de innslagene der, så ser vi på været. Så får dere ha en riktig god dag. Her er det i hvert fall et nydelig vær nå. Men temperaturen, det er jo en annen sak da. Det er en annen sak, men det er i hvert fall flott. Ha en god dag. Thank you.
tolv. Ja, velkommen til en, skal vi si, midlertidig værblogg. Endre er ute og filmer været fra andre steder. Men jeg har lyst til å få kaffebloggen ferdig og få vist været i Stavanger. Nå kommer kanskje en oppdatering av været i Stavanger også. Kanskje det kommer nye bilder fra Værdeneset. Hvem vet. Dere får i hvert fall langtidsvarslet her nå med temperaturene i Europa og vær i Stavanger, og så kommer der en liten reprise på slutten, jeg vet ikke helt hva det er, får se på det, og så kommer der en ny versjon av det hele når Endre har kommet tilbake med sine opptak. Vi startet denne værbloggen fra Stavanger med å vise hvordan været var med Værdenes kirke i går. Det så jo ikke så gale ut, men det jo kaldt. Altså det som er problemet, hvis det sol om vinteren i Norge, så blir det jo iskaldt. Det ikke det at det blir kaldt i Spania også, det blir ikke så mye så 20 grader her. Dette her er fra i morges, tidlig i morges, på Storhau med utsikt mot Ryfylke. Dere ser asfalten er bløt og vet hva det betyr. Det betyr at det regner, og det betyr at det er sånn som det pleier være i Stavanger. Og her ser dere hvordan det skal bli i uka som kommer, og det er jo som vanlig mye regn. Men det blir ikke sånn kjempekaldt, altså det blir ikke frost. Slipp å skrape vinduet. Kan vi håpe da, men det kan jo plutselig bli kaldere enn beregnet også. Nei, dere får ha en riktig, riktig god tirsdag i Stavanger. Alle mine venner og ja, dere andre også. Ha en god tirsdag. Ja, hei mine venner. Det er fredagskveld i Stavanger. Og jeg har tenkt å gå bort til den telefonkiosken i Skur 2 for å se om den verker. Det har jo blitt litt diskusjon på Facebook om det er mulig å bruke disse her fredag-telefonkioskene. Men før vi går så langt, så er det greit å få med noen aftenbilder fra havnen i Stavanger. Det ser jo ganske fint ut da. Dette her, det er den nye brandbåten i Stavanger, så jeg starter Nøkk. Den ser jo ikke uten plass. Nøkk var fin, denne her ser ut som noe dritt. Holdt på å si i forhold da. Men jeg lar bare bildene tale for seg en liten stund, og så er vi snart borte med telefonboksen i Skur 2. Det blir spennende.
Ja, jeg er nå på vei bort til skur 2 for å se om det er mulig å ringe ifra den telefonkiosken som står der. Det blir vel kanskje litt mørkt før jeg kommer frem da. For jeg klarer ikke å la være å filme ting jeg ser på veien, vet du. Jeg synes at denne her båsplassen foran det ærverdige oljemuseet skjemmer virkelig ut, altså. Men nå skal jeg altså bort og se på telefonboksen. Stavanger Fetevare heter den butikken der. For meg så høres det nesten perverst ut. Det er nesten så, ja, så helsepolitiet ville sagt. Nesten som drap å selge fete varer. Det har jo vært noen veldig fine dager de 2-3 siste dagene her i Vestlandets hovedstad. Men fra i natt av er det vist slutt på det da. Så det er vist ikke mulig å gå ut og filme noe særlig. Så selv om det er litt sent på kvelden, så får dette bli mitt bilde av denne gatekunsten. Flott veggmaleri. Det er ting som pynter opp Stavanger. Og dere ser jo skur 2 i bakgrunnen der på høyre side. Det er en del ombygging her. Sikker ikke til det bedre. Nei, nå skal vi ned til skur 2 før det blir helt natt her. Det er utrolig hva de får lov å sette opp. Stavanger by, det er ingen vits. Ta med deg kamera, film og blitz. Så kan du knytte seg hytt og mer. Og fremkalle herlighet og her. Slår deg hver eneste gang er at her voksen og bare betong at det begynte å være middelig tre stykker nok med det. Ja, så er vi her med skur 2 da. Det skal bli interessant å se om telefonboksen virkelig virker. Skal vi gå bort til telefonboksen og ta av røret? Og høre om det er summetone? Det er vel egentlig det det dreier seg om det hele. Kan du ringe ifra en sånn verneverdig telefonboks? Er det summetone? Skal vi se. Nå skal jeg ta av røyre og høre. Nei, det er ingen summetone. Denne telefonboksen verker ikke. Det er kun en utstilling. Så hvis nettet forsvinner, du ikke får lade telefonboksen, så har du ingenting her i skur 2 å gjøre. Egentlig litt rart da. Altså her står du inne i et lite rom for store øyeblikk. Og så er det ikke summetone. Det synes jeg var rart. Nei. Det var rett og slett skuffende, synes jeg. Når vi snakker om det at det bare vokser betong, så se på dette her, da. Tragiske tilbygget her, da. Hvorfor gjør de sånt mot byen vår? Hvorfor gjør de sånt mot byen vår? Victoria Hotel ser jo fremdeles stilig ut, da. Og Tollboden også.
Der kunne jeg godt tenkt meg å bo, hatt det som privathus. Nei, jeg vet ikke. Det er for kaldt for meg i Stavanger, dessverre. Jeg tåler ikke klima i Norge. Men Stavanger er jo en veldig fin by. De få dagene i året hvor det er fint og varmt. I dag var jo en av de da. I natt så skal det begynne å regne. Så disse bildene her fra Vågen fra Stavanger er vel kanskje det siste jeg får presentert her fra Stavanger, for jeg vil ikke offre telefonen min på å gjøre opptak i dårlig vær. Ja, nå går det an å se hele konserthuset uten at det ligger en supplybåt foran, men det begynner å bli litt mørkt. Jeg lurer på om jeg skal gå bort på piren og så redigere og laste dette her opp før det blir kveld. Så får dere se det nå i kveld. Jeg tror rett og slett det. Så nå er piren nest for meg. Ha en riktig, riktig god kveld alle sammen. Stavanger er ingen filleby, nei, det er ikke det. Bare synd at det er noen arkitekter her som ikke har peiling på hvordan tingene bør se ut. Og det der som ligger midt i bildet nå, så er Stavangers nye konserthus. Det syns jeg er helt på trynet stygt. Ha en riktig, riktig god kveld alle sammen. Imagine there's no heaven.